Hei, jeg er Thea. Noen ville kanskje kalt meg perfekt. Og jeg skjønner at noen tenker sånn. Det faller dessverre ikke alle naturlig å være en flink student. Innlevering nå på mandag? Kollokvie nå? Er det innlevering på mandag? Eller er det eksamen på mandag? En flink venn. Har du tatt bildene? Ja, ganske mange. Nei, du driver ikke med sånn froskeperspektiv drit igjen, ikke sant? Takk skal du ha. En flink kjæreste? Ja, jeg vet ikke. Det bare faller meg helt naturlig inn, liksom. Ja, for eksempel, for noen uker siden så kom eksen til kjæresten min tilbake fra en USA-turné. Og det bryr jeg meg ingenting om. Jeg er ikke en eiesyk, kontrollerende kjæreste som trenger å følge med på alt som skjer. De hadde ikke den der Zero, men jeg håper det går bra med det. Teit! Det var ikke sånn med, da. Men hvorfor får jeg ikke se på klubben, da? Akkurat nå er det så sykt kaos der nede. Men jeg lover at du skal få se det når det er ferdig pusset opp. Jeg må ned dit og jobbe litt mer i dag, faktisk, så... Ja, men du, fine deg, du jobber jo hele tiden. Vi må få litt alenetid, vi, da. Du og jeg, Netflix. Hei! Hei! Der er du. Hva prater dere om, da? Klubben. Ja, shit! Hvordan går det med den sangen din, Thea? Blir den ferdig til åpningskvelden, eller? Ja, eller jeg håper jo på det, da. Ja, jeg skjønner, men det tar jo litt tid, da. Spesielt siden du liker å gjøre ting på din egen måte og ha kontroll over ting, at det er litt sånn pent og pyntelig og sånn, og det er jo kjempefint det. Men jeg har jo en litt annen måte å gjøre det på, har en litt annen kreativ stil, kanskje. Så, og det tror jeg er mye på grunn av den utenfor boksen-tenkingen som jeg har blitt vant til ute i USA, da. Ja, det er klart det er litt annerledes der nede. Jeg har en gig på lørdag, altså. Altså? Ja, og jeg er sykt stresset, for jeg har ikke planlagt noen ting. Det blir som det blir, tenker jeg. Vent da. Hva skjer, Kjetil? Mamma lurer på om jeg kan passe bikkja i helgen. I Hønefoss? Ja, det er jo dritlangt. Jeg gidder jo ikke. Du, vi må jo dra. Si ja til det. Vi gjør det. Vi får samlet hele gjengen, og så drar vi til Hønefoss. Det er perfekt tidspunkt. Du har jobbet så masse, og jeg vil se hvor du har vokst opp. Jeg har så lyst til å være med til Hønefoss, men jeg kan ikke. Det er da jeg skal ha den giggen. Shit, ja. Det var kjipt, men gøy med gig, da. Det kommer jo flere turer. Jeg hadde ikke sett for meg at det skulle bli så vanskelig å finne de rette utløpsfolkene til klubben. Altså band, artister og så videre. Svaret er fortsatt nei. Du, kom igjen da. Du jobber jo til eventbyrå. Jeg kan ikke be sjefen min gi deg nummeret til managere og artister. Det er yrkesspionasje. Hør. Vi må holde jobb og privatliv separat. Jeg orker ikke noe tull, ok? Ok, greit. Hjelp. Nå vil Kjetil og de at vi skal på roadtrip til Hønefoss. Om det er en ting jeg ikke trenger, så er det en tur til den drittbyen. Er det den karen? Hei. Hei. Er det type? Ja. Også kjent som Ruben? Hyggelig. Ja, vet du hva? Investoravtalen gikk i boks. Nå blir det Grønland på alle pengene. Så hyggelig. Ja, det blir fest i kveld, vi skal feire det. Katrine, jeg, moren din, jeg, faren din, investorene, alle sammen. Bare kom begge to. Ja. Jeg skal på en roadtrip med noen venner, så jeg kan dessverre ikke. Ok. En annen gang. Da får dere kose dere. Vi snakkes da. Hold kjeft. Da var alle på plass. Ok, jeg kjenner meg skikkelig gira. Men jeg trenger skikkelig avbrekk nå før det blir fullt trøkk med åpningen av klubben. Hva tenkte du da? Nå skal vi endelig stå på egne bein. Ja, ro ned du nå. Går det bra, eller? Går det bra? Ja. All right. You're divine, and it's all in our signs. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid. Cancel your mail for a while. It's a journey for life, and I'm your ride. Søt, ikke sant? Jo, veldig. Snakk om hun. Jeg er obsessed da. Veldig søt den nå, da.
Og du mye søtere enn Kjetil. Ja. Jeg må bare spørre, hvorfor er du så sykt rar for tida? Hva mener du? Jeg hadde bestemt meg for ikke å være sånn sjalu kjæreste, men har det noe med Iris å gjøre? Dere har jo vært sammen før, og du må jo være enig at det forholdet deres er litt rart. Så nå er jeg rar nå? Nei, du er jo ikke, men forholdet er rart. Du må skjønne at jeg reagerer på det. Du, altså, hvis du skal begynne med sånn her sjalu kjærestedrama nå, det orker jeg ikke, altså. Jeg er ikke sjalu. Men jeg må jo få lov til å reagere litt. Det er jo spesielt, da. Greit. Kan vi bare gå og skaffe oss en is eller noe? Hørte jeg is? Hva er det som skjer her? Hønefoss-rebussen. Det er sånn årlig greie som skjer en gang i året. Årlig greie som skjer en gang i... La meg snakke som jeg vil. Men kan vi være så snill ikke? Det er jævlig kleint. Hva så feiler deg nå? Så kom igjen da. Ja, men jeg tenker jo, siden dere ville vise meg hvor dere kommer fra, og dette her er en stor del av deres kulturarv, at vi burde joine. Teknisk sett så jeg bodde her på et år, men... Kom igjen da! Jeg har lyst til å være med. Vi blir med. Ja. Hva er det du driver med nå? Hva mener du? Er dette her en sånn syk plan for å få meg unna Iris eller noe? Ja, for alt handler om deg, Kjetil. Du har vi meldt på. Ja, da må vi ha gruppeleder. Ja, men da velger vi Aurora. Hun er jo alltid leder på sånne quiz og sånn. Ok, jeg tenkte automatisk på kanskje Dennis. No offense, men du blir jo fort veldig engasjert og litt sånn brutalt. Eller, ja... Åja, bare at jeg ikke er så flink og søt og så pliktoppfyllende. Oi, jeg heter Aurora, og jeg driter i andre sine følelser. Og bare snakker fra levra. Ok, vi blir 2 lag. Kjetil, du og meg. Ja, takk skal du ha. Ja vel? Så... Det ble oss. Ja, da er det første post her, så videre løypa der. At det blir dritlett. Og du får ikke noen tips av oss, tips i Thea. Nei takk, det går fint, du. Ja. Det her blir easy match det her, Dennis. Står vi her? Ja. Jeg greier med høna. Ok, så første post, det må jo være oppe ved fossen her. Men du, før vi går videre, hva er det som skjer mellom deg og Thea? Å, du, ikke spør da. Er det at Iris er tilbake igjen? Jeg skjønner at det kompliserer ting, liksom. Ok, må vi prate om det her nå? Men altså, det virker jo ikke som taktikken din fungerer så veldig bra. Ok, skal vi heller prate om de tingene du holder skjult for tiden, kanskje? Du, Aurora, skal du også ha pizza, eller? Faen, sorry! Nei, jeg så ingenting! Beklager! Kan vi fokusere på rebusen min? Ja. You're playing your cards with your queen of hearts. Jeg tror jeg er raskere å gå opp her, altså. Nei. Vi går til høyre i stedet. Det er mye enklere. Ok, og det er du sikker på, eller? Lover, vi finter. Ja, det er best for deg, det er riktig, ass. Så er det veldig fint om du gidder å begynne å laglede litt. Laglederen. Litt mer, spirit, kanskje? Likte jeg bedre da du lagde teite danser på TikTok. Ja, den hørte jeg. Got an invincible fence, letting everyone know not to trespass. But you're bound to break down, bound to lose, bound to get knocked right out of your boots when I use my witchcraft. You're playing it cool, bending all the rules, talking way too loud, and you're talking. Altså, du, de to, de ligger langt foran, hva gjør vi? Vi klarer aldri å ta igjen Kjetil og Aurora nå. Taxi! Det er derfor, min gode mann, at du er den fødte lagleder. Har jeg nevnt det? Så siste ledetråd må være ute der et sted, da. Det skjer ikke. Ja, men du må. Du er lagleder. Kom igjen. Opp uti. Nei, for faen. Ja, men du kommer igjen, da. Jeg vil ikke tilbake til en drittbyen her uansett, og så tvinger du meg med på dette jævlig kleine opplegget. Skyld på Hønefoss for at du hadde det jævlig her. Har jeg sikkert ikke noe med deg å gjøre. Kanskje det var fordi du var en jævla bitch mens vi var sammen? Og skyld på meg for at ikke du klarte å reise flagget mer enn til halv stang. Sorry da, for at jeg ikke hadde lyst til å pule en jævla taper. Ok, tenk det. Nei, du må ikke la hun vinne, da. Du, kom igjen. Men det er noe du ikke klarer å kontrollere, Thea. No, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knockers. Money in my pocket. Don't call me a money pocket. Engine get to rocket. It sound like a thunder rocket. Yeah, I
still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the knocking. Russell Wilson way I get low and stay in the pocket. I get paid and do my thing. Kan dere bare gå og finne en gift mann og knulle på da, i stedet for å plage meg? Det er sikkert mange på rebussen. Hvor er jævla posten? Folkens? Ja. Jeg tror den er her. Seriøst? Du, unnskyld for det i stad. Jo, det samme. Jeg kan ikke skjønne at jeg lot de greiene med Kjetil gå såpass inn på meg, ass. Jeg er jo egentlig ikke sånn, men... Og Dennis. Stakkars Dennis. Ja, hvor er han? Det vet jeg ikke. Men han var skikkelig rar. Han ville ikke gå forbi en gate i nærheten av barneskolen. Han ville heller ta en omvei, og... Ja, så vi brukte mye lengre tid. Han har bare vært sykt rar. Jeg skjønner ikke. Tenkte meg at du var her. Jeg har ikke vært der siden jeg flyttet. Mange dårlige minner. Nei, ikke egentlig. Så grunnen til at jeg ikke ville tilbake hit var ikke på grunn av de dårlige minnene, men alle de gode. Hva mener du? Nei, det stedet her minner meg på at det var en tid hvor alt faktisk var bra. Og nå som ting er så fucka med familien min, så gjør det bare ting mye vondere. Altså, Hønefoss var ikke en drittby for meg. For jeg hadde familien min, og jeg hadde dere. Men nå føles det bare ut som at jeg går bakover. Altså, jeg bare kastet bort alt. Jeg hadde en familie som elsket meg. Jeg hadde en solid jobb. Nå er jeg bare ingenting. Jeg tenker at det er viktig at vi tar med oss det positive med familien vår. Men fuck alt det andre. Hvis ikke de vil støtte deg på den du er, du trenger det ikke mer. Du har oss. Alt det. Vi er familien din. One, two, three, four. Counting down the days till I see your face again. So fant gamle gitaren på rommet mitt. Litt grann ustemt bare. Litt. Altså, jeg trodde det var en grevling som ropte på hjelp. Så jeg kom for å gjøre litt sånn livredning, ja. Det er faktisk veldig morsomt, for det er masse grevling rett oppe i skogen der. Du, Ja? unnskyld for at jeg er forutsigbar, organisert, og sikkert dritkjedelig. Men det er meg, da. Og i dag så ble jeg en helt annen, og det likte jeg ikke i det hele tatt. Unnskyld. Jeg trenger ikke si unnskyld for det. Men er det sånn at du ikke vil være sammen med meg mer? Nei, hallo. Nei, hold opp da. De kvalitetene du har er jo akkurat det jeg trenger for tiden. Ja, men hvorfor har du vært så sykt rar, da? Hva er det her? Det er beviset på at det utestedet vi pusser opp ble mye dyrere enn forventet, og at jeg har fucka opp igjen. Så den greia her var liksom min siste sjanse til å gjøre noe ordentlig, ikke sant? Bevise at jeg ikke bare er en taper. Og nå som jeg har sagt ha det til alle de kompisene mine og sånn, så
Jeg har bare dere igjen. Men er du sikker på at du ikke kan finne en annen løsning på det da? Jeg vet ikke. Nei, men da prøver du. Og hvis det ikke går, så forteller du det til de andre. Og du er ikke noe taper. Du er ikke du det? Sikker? Ja. Helt sikker? Jeg er helt sikker. I så fall så hadde du vært en veldig våt taper. Nei, nei, jeg har allerede vært ute i dag. Nei. Alright, er vi klar? Yes! Skal du ha med deg gitaren din, eller? Ja, jeg tenkte det. Jeg kan fikse den opp litt. Ja, kult. Dere, nå er det fullt kjør fremover. Og hvis vi skal klare dette her, så må vi gjøre det som en samlet gjeng. Og kanskje begynne å vende oss mot hverandre nå. Vi må stole på hverandre. Men det får vi til. 4 uker til åpning. Shit! Vi skulle ikke tatt og fått på noe musikk, da. Ja. Sure thing.